skating for meg er jo en frihet da, fra egentlig alt, både skole, lekser og familie, så er det jo det jeg egentlig vil gjøre. Så skating betyr mye for meg, og ja, det er egentlig det jeg vil gjøre til jeg ikke greier å skate noe mer. Vennene mine begynte å skate når jeg var 8, så egentlig det jeg gjorde da var å slenge meg på. Og så syntes jeg jo det ble bare artigere og artigere, og vi ble bare bedre og bedre, og så, ja, nå er jeg nå her nå. Den største spillebrikken i min karriere er vel faren min, Kjetil. Og han egentlig hjelpet meg fra begynnelsen, og styret og laget rampe og reist med meg til konkurranser. Ja, gjort det meste for meg egentlig, flatt, så egentlig hvis det ikke hadde vært for han, så hadde jeg heller ikke vært så god som jeg er nå. Så ja. Jeg begynte å skate konkurranser da jeg var ca. 9 år, og egentlig derfor jeg gjorde det, var for at jeg var veldig glad i å skate, og da tenkte jeg nå måtte jeg prøve å slenge meg på en konkurranse. Og så begynte jeg bare å like det, og ja, så tenkte jeg bare at det her er en sport jeg bør egentlig satse på. Og min beste prestasjon hittil er vel andreplass i verdensfinalen i Wild in the Parks. Når jeg både skater og har selvfølgelig skole, så må jeg jo selvfølgelig prioritere mye tid på begge deler. Og selvfølgelig så må jeg jo prioritere mest tid på skole, men det må jeg jo nå gjøre for å få en god jobb hvis ikke skatekarrieren lykkes. Jeg bor jo i Stjørdal, og det er jo ikke så mange muligheter å skate her, men jeg vokser jo opp med en del skatere som skater på plasser, og jeg ble jo gode venner med dem, og etter hvert så begynte vi å fære til byen, for at vi ikke har så mye tilgang til andre ting på Stjørdal nå. Og selvfølgelig koster jo det penger, så vi brukte jo en del penger på å ta tog inn til for eksempel trikkesalen. Planen for fremtiden min er vel å gjøre ferdig skole, og så flytte til LA og prøve å bli kjent med så mye som mulig, og prøve å bli proff, egentlig.